Du har gått ned mye vekt nå. Nå er det jo snart jul. Det er helt riktig. Hva er planen egentlig? Altså, greia var jo egentlig bare at jeg var uhensiktsmessig tung i forhold til løpingen da jeg begynte på det. Så jeg var vel på 94-95 kilo da jeg begynte løpinga, og da kjente jeg veldig godt på kroppen at det var mer enn det jeg pleier å veie når jeg løper mye. Så det var egentlig ikke det at jeg kuttet kaloriene så veldig hardt ned, men jeg bare økte aktivitetsnivået til totalt sett å være mer i løpet av uka, var jeg vant til. Og så justerte jeg nok mengdene litt ned, men det var nok like mye bevisstgjøring på at jeg fulgte litt mer nøye med på hva jeg faktisk spiste. Så er vel egentlig bare planen å prøve å øke muskelmassen rolig fremover. Men da også øke kaloriene tilsvarende sakte. For jeg tror det er det veldig mange brenner seg på når de har vært på diett. Så har de kanskje klart å komme dit de vil, men de øker kaloriene for raskt. Og så legger de på seg veldig, veldig fort. Det er der hele trikset er å ta tiden til hjelp. Og klare å øke det litt og litt. Ja. Så jeg var vel nede på kanskje et sted mellom 2000 og 2004. Litt variabelt inntak avhengig av aktivitetsnivået når jeg gikk ned. Og så har jeg nå økt opp mot en 2-8-3. På de aller tyngste dagene nå, hvor jeg har doble økter, så ligger den nok opp mot, kanskje opp mot 3,5. Men jeg regulerer også litt etter sultfølelse fra dag til dag når jeg kjenner at jeg trenger mer. Jeg tror det som kan være liksom hensiktsmessig for mange er jo hvis de... En ting er å øke kaloriene gradvis, men at de... Det man gjerne gjør når man går ned i vekt er jo å regulere eller... noen kan jo bare bli bevisst på ikke å spise dårlig mat, og så går de ned bare av det. Ja. Men ofte så er det jo karbohydratene man regulerer. Så det jeg pleier å gjøre er jo bare at det er så enkelt, men allikevel så vanskelig, drar karbohydratene ned når jeg skal ned i vekt. Så holder jeg proteininntaket forholdsvis høyt, opp mot en 2-2,2 gram per kilo kroppsvekt. Ikke for å miste muskelmasse også, det er veldig viktig. Og så når jeg da har kommet dit jeg vil på vekta og fettprosenten, så begynner jeg da å øke karbohydratene rolig oppover igjen. Og det her på en måte trikset kommer inn, at hvis man til vanlig ligger på 3000 kalorier, og man ikke er fornøyd med vekta, si at den er 95 da, og det er for mye i forhold til hva man ønsker. Og du kommer deg ned til 90 med å justere kaloriene, så kan du, hvis du er flink å øke sakte kaloriene da opp igjen, klare å øke matinntaket ditt uten at vekta går opp. Og det er det veldig mange sannsynligvis hadde hatt godt av, at de kan få på til den prosessen med at de vil ende opp da tilbake på 3000 kalorier, men fordi de tok tiden til hjelp, så går ikke fettprosenten opp etter at de kuttet kaloriene, og plutselig så kan de da fremdeles ligge da på 3000 kalorier, men at vekta er på 90 fremdeles. Men hvis det går da rett opp til kanskje 3000 kalorier for fort, så er det veldig mange som er for at vekta altså skyter i taket. Og så er plutselig den reduksjonen de klarte å oppnå, for eksempel over 2 måneder, borte på bare 3-4 uker, så er det tilbake. Jeg tror det er litt sånn at det er veldig mange som slurver med maten fordi de aldri helt har sett hvor viktig det faktisk er. De tenker at ikke det er så viktig, fordi de bare svever på en måte rundt den tanken om at så lenge de trener, så er det godt nok. For så vidt greit nok det også, men jeg tror hvis du hadde presentert en mulighet for veldig mange av de som trener og som sier at progresjonen tilsynelatende ikke er så viktig for dem, men hvis du hadde vist dem faktisk hva som er mulig ved å justere maten, så tror jeg flere hadde justert maten. Jeg tror det er et spørsmål om kunnskap og bevisstgjøring. Det tror jeg. Men jeg tror nok mye av utfordringen her er på en måte det kortsiktige mot det langsiktige. På kort sikt så vil du jo i utgangspunktet, la oss si at vedlikeholdet ditt er 3000 kalorier om dagen. Hvis du spiser en grandiosa og 2-3 veteboller hver dag, og det, la oss si at det blir 2000 kalorier da, du vil jo i utgangspunktet gå ned, selv om du sannsynligvis kommer til å føle deg veldig dårlig av den dårlige maten du spiser. Spørsmålet er jo kanskje mer hva som skjer på lang sikt. Hvis du bruker frossenpizza og veteboller som drivstoff i, la oss si, et halvt år, så tror jeg du vil få erfart at kalorier er ikke bare kalorier. Jeg tror det blir ganske tydelig. Og det er, som jeg liker å si, det er jo på en måte noe som
eksisterer på innsiden av kroppen din, som det greit å ta vare på. Det ikke bare et spørsmål om å tenke at vekta skal ned, og that's it. Og så det jo kanskje igjen tilbake til, det dette bærekraftig over tid? De fleste begynner jo på en måte et nytt opplegg med å lete etter unnskyldninger eller unntak, eller tenker at jeg kan jo ikke leve sånn som dette her. Det jo kanskje like mye spørsmål om hvorfor ikke. Hvorfor kan du leve på dårlig mat, men ikke bra mat? Det mindsetet da, hvor man går inn i et nytt opplegg med. Det mange som opp gjennom årene har som sagt, ja, nei, men jeg kan jo ikke spise yoghurtvarianter med bær hver morgen. Men samtidig så har de spist brødskiver med gulost eller salami til frokost hver dag de tidligere 20 årene. Så de jo rutinedrevne de også. Det jo bare et valg de har tatt om at det greit, men alt annet, gjerne sunn mat, kjedelig. Det skal de bare gjøre for en periode for å komme dit de ønsker, og så kan de begynne å løsne opp og gå tilbake igjen til sånn de da spiste før. Problemet med den tankegangen jo sånn du ser ut nå et resultat av hva du har gjort før, så hva tror du da kommer til å skje når du begynner å spise som du gjorde før? Du vil jo gradvis gå tilbake til der du var, og hva da poenget med å bare gjøre en kort periode? Jeg tror hvis man rett og slett bare tør å tenke litt gjennom de tingene her, så tror jeg man kanskje også innser hvorfor veldig mye av de korte, intensive, ekstreme oppleggene en veldig dårlig idé. Det jo ikke det at det kortsiktig som problemet. Problemet bare at det blir så ekstremt at folk får avsmake på det. Det å spise sunt trenger ikke å være ekstremt. Dørene lukkes.